Forventningspress er noe alle kan kjenne på. Men ekstra mye i ungdomstiden. Mange valg skal tas. Du blir testet og målt, og mange tror de må være best i alt. Og det er slitsomt. Men hvor kommer forventningspresset fra? Du må skille mellom forventninger og forventningspress. Foreldrene dine kan ha forventninger til at du skal gjøre ditt beste, og at du hjelper til hjemme. Treneren din forventer at du yter maks, og læreren din forventer innsats på skolen. Vennene dine forventer at du stiller opp og er tilgjengelig, også på sosiale medier. Og du har forventninger til deg selv. Forventninger er bra når de samsvarer med det du har av evner og muligheter. Det bidrar til at du gjør ditt beste og opplever mestring. Men hvis forventningene er større enn dine evner og muligheter, kan du fort oppleve forventningspress. Tror du vennene dine blir misfornøyd med deg om du ikke er på topp og i godt humør hele tiden? Ofte er det slik at andres forventninger ikke er så høye som du tror. Hvis du har høye forventninger til deg selv hele tiden, vil du oppleve skuffelse og nederlag mer enn mestring. Det kan føre til at du blir misfornøyd med deg selv. For å redusere forventningspresset må forventningene bli mindre. Noen ganger betyr det at andre må justere forventningene de har til deg. Andre ganger er det du selv som må skru ned dine forventninger. Snakk med noen om presset du kjenner på, og be om hjelp til å prioritere oppgavene dine hvis du har for mange i hverdagen. Hva er passe forventninger for deg, og hva er godt nok? La være å sammenligne deg med de som fremstår som vellykkede. Bildet de skaper stemmer sjelden med virkeligheten. Det er nyttig å tenke gjennom hvilke forventninger det er viktig for deg å leve opp til, og hvilke forventninger du ikke trenger å ta hensyn til. Gjør mer av det som er viktig for deg, og som gjør deg glad. Det er fint å ha noe å strekke seg etter, så passe forventninger er bra. For det er heller ikke bra hvis du forventer for lite av deg selv, eller opplever at andre ikke har forventninger til deg. Alle bør kjenne på gode forventninger. Det er en fin drivkraft i livet.